Nå er vi hjemme mitt på Tasta. Her har jeg bodd i 4 år. Her bor jeg sammen med min kone Linn og hunden vår Luke. Kom, Luke. Kom. Ja. Må gå tur. Ja. Luke er 2 år gammel engelsk setter. De er fantastiske. Det er litt sånn ADHD av og til, men skulle det være hun, så skulle det være en engelsk setter uansett. På kveldene går jeg ofte tur med Luke. Stavanger er en fin by, altså. Det er noe spesielt med Stavanger. Fotball har alltid vært sinnssykt kjekt. Jeg har spilt mye fotball. Og jeg har alltid vært en bra spiller, det har jeg, men det ble skikkelig alvor når jeg kom til Viking som guttaspiller. Jeg kom når jeg var 14, og i dag er jeg 29, så det er 15 år. Nå har jeg spilt såpass lenge i Viking at jeg kunne ikke tenkt meg å gå til andre plasser. Kom! Helt fra jeg var liten har jeg brukt utrolig mye tid på å øve om og om igjen. Timesvis. Og det er det som har gjort at frispark er blitt min spesialitet. Nei, jeg tenker ikke så mye. Bare prøver å gjøre ting jeg har gjort før. Jeg legger ned ballen, så ser jeg alltid på målet. Ser der jeg vil treffe. Og så ser jeg på ballen hele veien. Fra jeg tar fart til jeg skyter. Jeg har vel skåret frispark opp gjennom, men jeg hadde et kjempegodt treff hjemme med Vålerenga, husker jeg veldig godt. Kampen var spilt 1 minutt, halvannen tror jeg, så fikk vi frispark på 25-30 meter. Så treff jeg klokkeren rett i vinkelen. Da var jeg fornøyd. Jeg er André Danielsen, og jeg er spiller nummer 14 på Viking.